skal du gjøre for Vålerenga til Santos. Gjestene skårer. Det er tabbe i Lillestrøms forsvar, og dermed er det fritt frem for Vålerengas spissduo. Gjør han hånd, Rune Espeljosen. Så tar Vålerenga ledelse. Rosenborg hadde sjanse, men det Vålerenga som griper det. Og igjen seg store åpninger i Rosenborg forsvaret. En pasning var nok. Berre høyest på den, og setter den i mål. Morten Berre knuser Tom Kristoffersen i den hodeduellen. Innlegget fra Dos Santos, og Morten Berre kan fly og juble foran klanen. Så spilles Steffen Iversen igjennom i duell med Hoftun. Steffen Iversen lobber! Åh, hvilket punktum han setter! Steffen Iversens første mål for Vålerenga skjer hjemme på Lerkendal. Og det definitivt Oslo-lagets tur. Iversen! Iversen! Kampen mot Erik Hagen! Erik Hansen-Hagen! Follow the center space.
Sleivspark? Godt sagt. Godt sagt. Det vil ikke kalles sleivspark. Det var ganske bra treff. Har du treffet bedre noen gang? Ja, skal ikke si at jeg skårer penere, men jeg har i hvert fall opp mot det.